Om den musikalske utviklingen til Mayhem fortrinnsvis. Litt om tanker bak det. Og så skal vi ta en del nummer to, der vi sendte inn spørsmål på forhånd her, så vi har en del artige spørsmål som vi skal komme frem til etter hvert. Men det er jo sikkert noen i salen her som ikke kjenner til Mayhem fra før, som har vært litt nysgjerrig å komme i kveld. Så kunne dere bare kort presentert dere for oss. Ja, hvis vi ikke har fått med seg Mayhem, så var det ikke Lindstein eller noe. Vi er Mayhem. Begynner fra Østlandet da, men alt vi er om. Blitt litt mer internasjonale etter hvert, og fått en medlem fra blant annet Ungarn. Ja, for vi kan egentlig begynne på begynnelsen. Det var mer det jeg ville frem til. Hvordan Mayhem startet opp? For dere har jo holdt på i en halv mannsalder nå. Gitt ut flere album og vært med og sprengt grenser innen musikken. Og, altså, hvor og når begynte jeg egentlig? Hvordan fant du ut at nå skal vi starte Mayhem, og det skal være ekstremt? Nei, vi var jo... Vi har spilt i flere band før vi møttes som 16-åringer, jeg og Øystein. Og da startet Mayhem. Men da hadde vi vært i andre band flere år før det. Og jeg tror det vi startet vel... På like linje med alle andre som starter band, her for alt det er, det er genuin interesse for musikk da, ikke sant? Og så at det ble som det ble, liksom det. Man kjøpte noen instrumenter og plugga i, og så kom det som kom ut. Det her var det som kom ut da. Det er et ekstremt uttrykk. Så det var jo tilfellig, sikkert. Det var tilfellig at dere ble såpass ekstremt som dere ble, altså? Nei, jeg vet ikke. Det var jo ikke noe planlagt. Det ble bare sånn det ble. Men en plass må jo inspirasjonen ha kommet fra. Dere hadde jo sikkert deres favorittartister, folk dere så opp til kanskje i hvert fall et slags ønske om hva dere ville oppnå, da. Hva var det som fenget den gangen på 80-tallet dere... Det var jo ikke noe etablert sånn ekstrem metal-scene, selvfølgelig, så vi tok inspirasjon fra det mest aggressive og mest far out innenfor de forskjellige typer musikk. For eksempel aggressiv punk, eksperimentell elektronikk, elektronisk musikk. Så vi la oss noen sjanger bestemt, vi likte bare alt som var ekstremt, ikke sant? Mer ekstremt det var, og bedre var det liksom. Mer farlig det var, og kulere det var det. Så vi dro inspirasjon fra alle kanter, pluss ikke bare musikk, men splatterfilmer, ikke sant? Alt, altså, ekstreme filmer, ikke sant? Ekstreme... bøker, ekstremt tegneserier, alt med det. Det var vel en sånn klikk som heller litt av meg mot mørk og... Ja. Jeg har hørt rykter her fra manageren deres at dere har oppsøkt en kar i Tyskland. En sånn ambient type som dere skulle få til å lage noe musikk for dere. Kan dere fortelle litt om det der? Detaljer? Ja, jeg måtte det. Det var et band som heter Tangerine Dream fra Tyskland. Det var som Brian Eno og Conrad Schultz og Carl Schultz. Og de kontaktet Conrad Schnitzler og de gutta. Og ga han demoen der. Og lurte på om han kunne tenke seg å skrive en liten snutt. Når var det her? Det var i... 86. Da kom det opp.
Sylvester Anfang som vi bruker som intro. Også I køl. Har du ikke brukt den helt siden da, eller? Ja, just. Men I dag gjorde dere en liten vri på den introen deres. Det kom jo noen merkelige lyder og toner her som I hvert fall sidemannen min reagerte på. Kommer ikke den vanlige introen? Ja. Hva var årsaken til at dere velger å gjøre den lille vrien? You wanna say anything about the intro, man? Today's intro. She said it was a bit special. People were surprised. Yes, of course. That intro we used today, we just made it the last couple of days. I was at Jörn's place and... I don't want to go into that. Yeah, so it's just one example of some stuff of what was going on there. And, well, we just put this together and then decided maybe it could be a cool intro, like we're talking about experimental music here and also like Klaus Schulze and you know the old stuff, old intros. So this was just like a noise project of that. So that's what it was, nothing less and nothing more. So we just liked it. It's all a part of the show. It was all to, you know, the meaning of the intro to get essence. To it's to get somewhere. Get out of the essence of something good or something worth. It's not necessarily good, I mean, what is good or what is bad, it's of course, that's very individual, but it's more like the atmosphere and the intensity to get out the best of it. That's what it was about anyway. So we thought it was cool to start it. It's some kind of a manipulative little thingy, you know, the whole thing. We want to put people into a certain way, you know, so they will be more, also, so we're going to take it easier for us, could put it on that way, that our music is kind of multidimensional in a way, so the whole message, and it's hard to understand from just one aspect, you can be kind of open-minded to be understood that, and I guess that's what music is about, you know. But I haven't heard you speak that often either in concerts. This is one of the first times I've ever heard you speak to the audience. Well, I don't like the plan. I mean, I just try to represent the band itself. You know, I'm just part of Mayhem, so I think the music speaks itself. So the music is well rehearsed and stuff, but we don't rehearse or you know we don't. Vi koreograferer ikke oss selv liksom, når det gjelder hva vi skal si eller gjøre eller hvordan vi skal se ut. Liksom, det blir bare som det blir. Sånn det ble I kveld. Sånn ble det I kveld. Men hvordan planlegger dere I setliste da? For eksempel, dere har jo gitt ut fem veldig ulike album. Ja. Seks hvis vi regner med den Wolf's Lair Abyss der. Og hvordan går dere frem da dere skal plukke ut og lage et set der? For det jo ikke bare Attila for eksempel som har vært vokalist. Dere har jo hatt mye artister innom.
Nei, ja, faen, jeg synes det fett at det noe fra alle skivene, liksom. Så, ja, det representerer bandens historie hver gang vi spiller der. Jeg vet ikke hvorfor det har blitt sånn. Og så driver vi og blander og bytter litt låter og sånn, men det alltid noen låter som representerer alle de forskjellige tidsepokene, da. Helt fra demo-stadiet på begynnelsen av 80-tallet til det siste vi har gjort nå, som vi slapp i 2008. Og så jo dette her med den backstage-intervjuen, det var jo faktisk min idé da, for at det var jo å sitte opp på scenen der før giget, for det hadde ikke vært så jævla kult og mye å sitte med. Når vi har tenkt å kikke dere skikkelig ræva når vi går på scenen, ikke sant? Så da er det bedre at vi tok det greiene her nå, backstage. Sånn ser det altså ut backstage nå. Det klart at dere filmer bare det hjørnet som mest ryddig. Det høres ut som alle pæsa ut her, men egentlig så har alle fjernet seg ut. Og står antageligvis sammen med dere nå og glane på dette der. Og plutselig så var vi alene her. Hemmeligheten er vel kanskje at dere litt roligere enn det imaget til seg. En ryddig backstage og en trøtt gjeng. Nei, men vi skal ikke gå videre inn på det. Jeg tenkte vi skulle komme tilbake til albumene deres. Jeg lurer på hvordan den første platen deres, Death Crush, den kom jo for 24 år siden. Hvordan ble det mottatt den gangen? Ja, i Norge så var det jo ikke noe scene, og, så, vi måtte, og det var jo ikke noe plateselskap eller som var noe særlig interessert i dette her. Så vi måtte først og fremst ut i den skjær, og lage en plattform for, som vi kan presentere musikken vår i. Så vi måtte i grunn basically starte klubber, konsertarrangementer og sånn for denne type musikk, for det var ikke laget enda. Laget en slags nettverk som gjorde at vi kunne dra på turné til andre land. På samme måte som dem kunne komme til Norge. Vi adopterte denne punk-metoden. Så er det punkere som dro rundt omkring, og folk, altså punkere fra Australia, plutselig spilte på Blitz og sånn, og jeg ble jævlig imponert over det. Hvordan de fikk til det, og så adopterte vi samme systemet ved at vi ble en slags byttehandel mellom land og klubber, at vi fylte opp klubbene i utlandet, mens disse utlandske bandene kom og fylte opp klubbene som vi hadde, eller arrangementene vi hadde startet. Samme med pressa. Pressen ville ikke ha noe med oss å gjøre, så vi måtte starte våre egne blader og forumer for å presentere og få ut musikken på. Så vi har hatt ganske store utfordringer i forhold til det. Når du starter noe helt nytt, så er det jo selvfølgelig en del utfordringer som gjør det. Men vi så ikke på dette som noe arbeid. Vi gjorde dette. Vi hadde gjort det uansett, liksom. Og jeg tenker meg selv at hvis vi ikke hadde hatt noen suksess, så hadde vi sikkert stått og hamret eller sånn på lokalet, bare fortsatt. Hvor er det videogreiene startet da? Skal du være med på intervjuet du også, kanskje? Ja. Bare gå og sette seg for den som skal bli med. Selvfølgelig så er vi jo på, vært på utsikt etter noen solide gitarrister da, ikke sant? Og fått med oss en kar nå, som kaller seg Tellock. Jeg har vært rundt i noen forskjellige band i Norge, men det er ikke derfor. Det er ikke derfor han har spillet med oss nå, for det er for at han er jævlig dyktig. Er du på hylse på Morten, eller? Er du på siden her, eller? Ny gitarrist. Men
Hvordan finner dere frem til nye medlemmer? Det har jo vært en del folk inn og ut av Mayhem, og når dere begynner å bli et såpass stort band som dere så det jo sikkert mye fanboys og fangirls også, som har lyst til å prøve seg. Fangirls? Nei, det ikke noen større utfordring I forhold til at det klart det jo en fordel selvfølgelig, for vi nå endelig har fått og vært etablert da. Får du vet hvem vi så slipper vi liksom å presentere oss på den måten. Da det enklere selvfølgelig. Kunne du kanskje bare kort fortalt litt om den utviklingen fra første album til det siste, noe som I 2008, det Ordo og Ciao. Altså, det jo veldig ulike uttrykk på hvert album, og det var vel kanskje det mysteriet som for alvor gjorde dere kjent. Men hva grunnen til at... Det en jævlig enkel forklaring på det. Det det at... Vi utgir ikke skive hvert år liksom, på grunn av at vi har et platekontrakt som sier det. Vi utgir en skive når vi klar, good ready til å utgir en skive. Og da tar det 3, 4, kanskje 5 år noen gang. Og på 5 år så det jævlig mye rart som skjer, ikke sant? Du får nye inspirasjoner og verden snur rundt og ting skjer, ikke sant? Som ja. Og da blir det altså ikke en gjentagelse av hva du gjorde for 5 år siden, men det der du nå. Hele veien. Og derfor blir skivene annerledes, som du sier. Men jeg synes jo at det jævlig gjenkjennelig hvem som spiller, så fra første til siste skive, så setter du på og så hører du at det med hjem. Så det jo visse gjenkjennelses... Altså det jo en rød tråd som går gjennom hele greia. Det det definitivt. Men det klart at det også utvikler oss som teknisk også, ikke sant? Og vi må jo utfordre oss selv da, for å gidde å holde på med dette her, ikke sant? Det jo det handler om, ikke sant? Men har du noen bilder av hvordan neste album vil høres ut da? Jeg antar at dere har tenkt å holde gående I en god stund til. Ja, høres. Altså, nå det masse greier som skjer rundt den nye skiva, som jeg ikke gidder å gå inn på da. For det å være litt hemmelig, så... Det blir bare en rart alt sammen. Men det jeg kan si at vi har kommet opp med noen jævlig gode ideer. Nesten geniale. Det var to hester som satt I en fryseboks. To hester I en fryseboks, og så snur den ene hesten over seg til den andre, litt sånn sakte. Så ser han brrrr, som går. Jeg tror det fornøyde bra med din egen tjeneste der, tydeligvis. Som jeg aldri har vært kjent for å... ja. Takk og lov for at vi kan være oss selv, liksom, endelig. Sorry Mac, og sorry folks. Dette en awful, det awful truth. Men dere har jo absolutt hatt en turbulent historie og startet som et skikkelig undergrunnsband som folk ble skremt av. Men I dag dere egentlig skikkelig stueren. Dere sitter her på et museum og har holdt konsert. Og nå du blitt museumsgjenstand. Ja. Ja, det jævlig bra. Og det her hele greia med Rockheim, den kjøpte jeg med en jævlig gang. Jeg synes det var jævlig kult. Og at jeg... Så jeg stilte meg selv til disposisjon for prosjektet. Tvert. Jeg synes det en ære å være representert blant mine musikanter fra Norge. Sammen med AHA og disse her folka, ikke sant? Så det jo jævlig bra. Jeg tror det at dette her kommer til å bli noe som
som utlendingene kommer til å se og bruke som en modell for sine rockmuseer som kommer til å dukke opp rundt omkring I verden. Jeg tror dette her en av de første, I hvert fall den største satsingen når det gjelder statlig involvent I rockhistorie. At, ok, det jo vært 50 år nå, så det på tide å begynne å samle sammen greiene før det blir borte. Så det var på høy tid at dette her kom I orden. Sånn at det ikke blir borte før det får sjanse til å samle inn. Jeg vet ikke om du har noe mer å tilføye akkurat rundt de musikalske aspektene og utviklingen der, eller om du ønsker at vi kanskje skal gå litt videre? Vi kan sikkert sitte og prate I timesvis, men det sikkert ikke så jævlig hypp å høre på bare masse mambo jambo, så... Kjedelig å stå I salen og kikke. Vi får fyre på noen kule spørsmål, da. Ja, jeg tenkte jeg skulle gjøre det, for vi gjorde en litt artig vri på intervjuet her nå.